nederst og jobber oss oppover. Anne Princess, du har fått 17 poeng. Ingrid Jasmin, du har fått 20 poeng. Margaret Berger, du har fått 19 poeng. Godt, minister, du har fått 80 poeng! Nei, gikk godt, ministeren, og oppitet, gitt. Superopp og Erika Norwich, dere har fått 120 poeng! Mia, du har fått 22 poeng. Dag Erik Oksvold og Anne Fagmo, dere har fått 47 poeng. Gåte, dere har fått 174 poeng. Og da ser vi at Gåte er oppe i ledelsen foreløpig. Ja, og da er det bare Keiino som ikke har fått de norske stemmene. Og det vil si at seieren i kveld står mellom Keiino og Gåte. Alt står og faller på den siste poengsummen fra dere der hjemme. Og Keiino, dere trenger mer enn 152 poeng for å vinne. Keiino trenger altså 152 poeng. Og det norske folk har gitt dere 146 poeng. Det betyr at vinneren av Melodi Grand Prix 2024 er Gåte!